Du vet at du trenger å trene når du nesten ikke klarer å komme deg opp fra gulvet når du har sittet på gulvet og tatt selfies. Det er selfie, stuck in the selfie moment on the floor. Altså, du sitter, tenk å gå til legen og si, jeg må ha sykemelding eller trygd. Jeg satt fast på gulvet. Kom meg ikke opp. Men det kan skje. Jeg vet at det kan skje. For det skjedde med meg akkurat nå. Ja, jeg klarer nesten ikke å komme opp, jeg. Jesus! Jesus! Oh my god! Velkommen tilbake. Jeg vil bare si hei, fans. Rundt omkring i hele Norden. Norge. I vårt langstrakte land. Som er Idolmali-fans. Tusen hjertelig takk for at dere stemte meg frem under den beste Idol-audition-konkurransen i 2013. Der går alt. Selvfølgelig måtte jeg vinne. Jeg hadde ingen verken foran eller bak siden, eller ja, ingen som kunne slå meg. Ikke med denne stemmen, nei. Nå skal jeg synge litt for dere. Jeg tror dere har savnet meg. Until forever. Ha en fin dag, kveld, natt, hvor enn dere befinner dere. Og jeg vet at jeg kommer til å ha en veldig fin natt, kveld, uansett hvor jeg kommer til å befinne meg. Yeah.